Morsomme øyeblikk med Smileys Gaming. Oh my god. YouTube money! Woo! Yay! 1000 views! Celebrate good times, come on! Let's celebrate! Woo! Celebrate good times, come on! I dag så skal vi ha søndagsfest på en mandag. Fordi at jeg glemte at butikkene har stengt på en søndag, så i går så kunne jeg ikke kjøpe noe. Men det kommer i alle fall i dag, så nå kan dere bare glede dere. Sånn vet du en god styrt med melk. Ok, så jeg skal gjøre en liten twist på det. Jeg må drikke opp hele dette glasset. Uten å spy det ut. Fordi at jeg har ikke noen ting jeg kan spy, så... Se på det her! Det ser jo ikke helt bra ut. Dette er de... Putene jeg pleier å ligge på når jeg spiller. Disse her. Get no scope!